Papirgjenvinning kan være mer enn kildesortering. Over 100 katter er hjemløse i Kristiansand. God ettermiddag og velkommen til KTV-magasinet. Mitt navn er Harald Helland. Kristiansand er en av 13 byer som deltar i prosjektet Framtidens bydel. Et pilotprosjekt med nye og miljøvennlige boliger. Magasinet møtte en ivrig prosjektleder på den nye byggeklare tomta. Det er denne tomten som er utgangspunktet i Kristiansands søknad til det nasjonale prosjektet Fremtidens bydel. Hvis alt går etter planen, så skal 500 nye og miljøvennlige boliger samt 15 000 kvadratmeter med næringslivsarealet ta form allerede i 2014. Og Bjørndalen på Lund ligger perfekt til. Bjørndalen har jo en helt unik beliggenhet med sin urbane nærhet til Kristiansand. Vi har metrostopp like bort i gata her. Vi har rekreasjon- og turområder på Lund og oppe i Jegersberg like bak oss her. Fokuset til prosjektutvikler Skanska er ny teknologi, og de nye boligene skal ligge i en miljøvennlig zone der alle biler skal parkeres under bakken. Det er et forsknings- og utviklingsprosjekt som har som intensjon å redusere klimagassutslipp i byggenæringen, sikre godt inneklima og skape gode bokvaliteter for byggeier. Og vi håper og tror at vi har et unikt boligområde her i Kristiansand med Bjørndalen, og at det er dette prosjektet som går av med seieren. Folk flest sørger for at papp og papir blir gjenvunnet. Det gjør også 79 år gamle Nancy Westerberg, men på en litt annen måte. Dåpskjoler. I forskjellige størrelser og forskjellige farger. Men de er alle lavd av papir. Det er all slags papir som jeg finner her og der. Til og med sånn innpakningspapir til fødselsdager eller tapetrester. Det er min mor. Inspirasjonskilden er barn fra fortiden. De har hatt forskjellige egenskaper, at de er blitt ikledd forskjellige egenskaper. Så hver enkelt kjole har på en måte en historie. Noen er rene og kritthvite og skinnende, og andre er helt svarte. Hun bruker også papir til å gjøre dåpsantrekket komplett. Denne her hører til den kjolen der. Kjolene er utstilt i Nancys stue i blokka på Lund. Men det er ikke der de blir til. Det skjer i verkstedet i kjelleren i naboblokka. Jeg var så heldig å få dette rommet. Et rom som røber at Nancy bruker papir til mer enn å lave bare dåpsantrekk. Her ser det jo ikke ut. Gamle bøker kan også bli kunst. Jeg synes egentlig det er litt spennende med det mønstret som kommer frem der man bretter hvert ark i to. Ja, og det er eksakt kopi av det barndomshuset jeg bodde i. Det er bare klippet ut av ukeblader og sånn, og så laget en slags collage. Det noe oppsiktsvekkende råmaterialet er valgt av økonomiske grunner. Jeg tror jeg begynte med det fordi at det var så lett tilgjengelig og billig. Og jeg har jo aldri hatt så veldig flust med penger. Mye av det er gratis. Papir og papp kan du finne overalt. Det er ingenting som tyder på at 79-åringen har tenkt å gi seg med det første. Og jeg skal leve til jeg er 95, har jeg bestemt. Så jeg har tid til litt mer. Rekordmange katter er for tida hjemløse i Kristiansand. Dyrebeskyttelsen har aldri opplevd større pågang. De har ikke plass til å ta inn flere katter, selv om køen er lang. Kontorsjefen kalles hun. Hun har levd hos dyrebeskyttelsen den siste måneden.
Der er hun sjefen I gjengen. Men hun liker ikke å omgås andre katter. Dessverre er hun nødt til det, for tallene I Kristiansand dystre. Dyrebeskyttelsen har for øyeblikket over 90 katter inne, og flere står I kø. De har rett og slett ikke plass til flere. Ja, det helt sykt. Det det verste året noensinne. Det pleier jo å ta slutt nå på høsten, men nå kommer de inn I store mengder. Og det har ikke vært sånn de andre årene. Kattene som inne kan kjøpes, men ikke hvem som helst kan komme og kjøpe. De blir solgt. Så alle som vil kan komme her og kjøpe katt? Ja, alle greie mennesker kan komme her og kjøpe katt. Ja. De andre må holde seg langt vekk. Mens noen katter rett og slett forsvinner fra sine eiere, dumper flertallet sine katter. Jeg har hørt det et problem I noen områder, så der det kanskje noen som gjør det nå. Men hovedproblemet jo at det så sykt mange hjemløse katter. Og folk dumper de. De aller fleste har blitt dumpet. Ja, og mange av dem havner her. Ja, de fleste havner her. Dyrebeskyttelsen har over 30 forespørsler ventende. Men de får ikke gjort noe mer. Og selv om det kan være lekende morsomt til tider, det langt fra noen optimale forhold. Enn så lenge vil kontorsjefen fortsatt sjefe, med mindre noen vil ha han. Hvis ikke, blir han værende hos dyrebeskyttelsen. Kanskje var du en av de som fikk seg en overraskelse på Sandens tidligere denne uka. Medarrangør I årets TV-aksjon Amnesty trådde solid opp for å vekke oppmerksomhet. Og hvordan det gikk, får du se her. Flott korsynging av Sørlandets sterkeste røster og flashmob noen av metodene Amnesty bruker for å vekke oppmerksomhet rundt TV-aksjonen den 21. oktober. Som samarbeidsarrangør I år Amnesty International klar på viktigheten av oppmerksomhet og det å gjøre noe moro som virkemiddel. Rundt våre temaer selvsagt, og å bli bøssebærere. Hva det som skal foregå nå da? Om 10 minutter så skal vi ha en flashmob. Da har vi invitert hvem som helst egentlig, laget en side på Facebook, så vi aner ikke hvor mange som kommer. Så det blir veldig spennende å se. Så da skal det være basically mennesker her sånn på sanden som skal fryse og legge seg ned, og så skal vi symbolisere Amnesty og TV-aksjonen. Med de beste røster kan vi la kampen mot brudd på menneskerettigheter begynne. Årets TV-aksjon går til styrking av menneskerettighetene og går av stabelen neste søndag I neste uke. Line Marie Brudevold plateaktuell og snart klar for release-konsert I Kilden. Vi fikk et eksklusivt møte med Kristiansands-artisten. I still love you. Med platedebut og release-konsert I Kilden, så Line Marie Brudevold I ferd med å realisere en drøm. En drøm om en artistkarriere som hun har hatt lenge. Så har det jo tatt 27 år da, før jeg rett og slett fikk lov til å, eller få muligheten å spille rommet til å komme med egen plate. Det helt fantastisk. Jeg synes det veldig gøy, selv om det har vært veldig tøft. Det har vært en tøff runde, men det godt å kunne holde produktet I hånda, og så håper jeg at musikken vil være til glede for veldig mange mennesker. Brudevold ser lys på fremtiden, og etter konserten I Kilden 14. november, så håper hun på en turné på nyåret, I både inn- og utland. Spille litt både I de store og små byene I Norge, men også internasjonalt. Det har vært gøy å få en tur til USA og England, hvis det... Det mulighet for det, det tror jeg.
And this song is for you. And it's only love that matters. Gotta let you know, my heart is true. And I still love you. Du trenger nøkkel for å komme inn der, og mange vet ikke at stedet finnes. Men for hytteeierne er Kongsgård kolonihage et herlig fristed midt i Kristiansand. Her inne finnes det ikke biler i gatene, høye bolighus og kaféer ved hvert gatehjørne. Og det er kanskje derfor de 109 hytteeierne her inne trives så godt. Jeg får komme inn i hagen til Terje Østensen. Han er pensjonist og er her nesten hver dag. Kommer vekk fra byens jag og mas, og bare kan dette som en fredens paradis her. Bare jobbe og stå på og gjøre det du har lyst til å gjøre, ikke sant? Og slappe av når du vil slappe av. Det ser ikke ut som om Terje sitter med hendene i fanget når han er her. Og mens jeg vandrer rundt i kolonihagen på Kongsgård, ser det ut til at det er mye som skal gjøres før vinteren kommer. I dag er kolonihagene for de som vil dyrke sine egne grønnsaker, og kanskje ikke har en stor hageflekk utenfor leiligheten. Den er også for de som bare vil ha et sted å slappe av. Men da kolonihagen kom til Kristiansand i 1910, var samfunnet helt annet enn det er i dag. Matauk var veldig viktig. Man skulle dyrke sin egen mat. Og det er klart, det var ikke olje-Norge den gang, det var fattig-Norge. Da må man prøve å se for seg Kristiansand som ikke den byen er i dag. Nei, absolutt ikke. Nei. En helt annen by. Og dette her var her oppe her, og der var det startet også på Grimsmoen. På Grim. Det var land på landet den gangen. Kristiansand var en liten by i 1910. Den var illeluktende i alle byene i Norge. Det var utedoer, det var fjøs, staller, og det lukta ikke bra. Først tenkte man skulle bygge det der borte ved Bertes omtrent, men det gikk ikke, for der skulle det være flyplass, trodde man. Ja. Så man flyttet det bort hit i Eplehagen på Kongsgården. Og her har det vært da siden 1940 til nå. Mye har forandret seg på 100 år. Nå er vi ikke lenger nødt til å dyrke vår egen mat, men mange synes allikevel det har sin verdi. Ja, jeg håper de skulle bli modne. Man kan vel ta de med hjem også, tror jeg, hele greien, og så se om de er modens hjemme. Karen Nilsen har hatt sin hytte i kolonihagen i 37 år, og i løpet av alle disse årene så har hun dyrket planter og grønnsaker i hagen sin. Jeg tenker liksom, skal våre barn tro at gulrøtter, poteter bare vokser, eller kommer fra en pose? Det synes jeg ikke. Spesielt poteter, det er ikke noe så godt som en nygravd potet. Og jordbær, de første jordbærene du går og plukker, de har en helt annen smak enn det du kjøper. Karen skal være her litt til, og det er fortsatt mye som skal gjøres før høsten kommer. Terje tar en pause i hagearbeidet for å følge meg ut. Jeg kunne gjerne vært her mye lenger, så kanskje jeg skal spare til en liten hytte selv. Ja, kanskje det. Det var alt vi rakk for i dag i KTV-magasinet. Du ser oss igjen tirsdag klokka 2. Vi avslutter dagens sending med noen glimt fra gårsdagens konsert med Sigvart Dagsland i Kristiansand Domkirke. På gjensyn.